Hei, jeg er Skogfar, og i dag skal vi se på en Primus som heter Gravity 3. Bli med han Skogfar. Primus Gravity 3 er det vi skal se på i dag. Det står ikke tretall noe annet sted enn der, sånn cirka, her oppe. Det er en Primus med bein som man kan brette inn, og den skal være stabil for litt større kjeler. Så det er flott. Oppi den her da, så er det sånn, jeg har jukset litt, så jeg har tatt av disse lappene her. Men der er det en sånn tenner. Ikke helt sikker på hvordan man uttaler det, Piazza eller Bissa eller et eller annet sånt nå. En tenner som sender ut en sånn lite lyn, ganske stor. Så er det da selve Primusen. Og så er det med en pakkpose med en skikkelig stort Primus-merke på. Så bruksanvisning. Og så er det med vindskjerm og underlag. Må jo bruke disse her da. Dette er jo en kjempesvær en. Jeg har hatt den en stund nå. Det her er vintergass i tillegg, som man ikke trenger nå. Kostet 169 kroner på Intersport, en sånn boks. Jeg har ikke klart å bruke den opp enda, hatt den på mange turer. Så skal vi se på den her, hvordan den funker, og hvordan man slår den ut. Så det er jo bare å brette ut de beina der. Så er den klar. Så det er bare å finne et litt egnet sted å putte den på, eller helst litt flatt. Her for eksempel. Der er den. Står den veldig stødig. Det som følger med her er jo en sånn underlagsak. Disse her har jeg aldri brukt. Jeg er så redd for å skjære meg på disse her. Men vi kan prøve de. Så da legger man den underst, og den oppå der. Jeg ser jo fordelen med at man får litt beskyttelse ned til bakken da. Og så er det den her da. Den må vi da skru fast i Primusen. Der er den på plass. Såleis. Da er det jo på den her man må skru for å få opp litt futt. Så skal man bruke den her til å tenne med. Så skrur man opp litt. Så er vi i gang. Her er det ikke.
På cirka 2,5 minutter, sånn som det står i reklamen, så kokte vannet. Det jeg synes var bra, var jo det at den er veldig, veldig stabil. Du ser jo hele den plata hvor man setter den ned. Den er helt like stor som kjelen min. Så den står veldig støtt. Disse armene står såpass langt ut, og beina er på en måte utenfor de igjen, så den står veldig støtt på bakken. Det er flott. Nå er den her ultravarm. Men det her var i hvert fall Primus Gravity 3. Og for dere som er litt mer interessert i å se hva jeg brukte for noe før, så kan vi jo se på det. Den vindskjermen her, den veier 60 gram. Jeg kjøpte meg en sånn sak fra Biltema. Den tror jeg veier litt mer. Skal vi se. 114 gram veier den her. Jeg er litt mer trygg på at jeg ikke brenner meg når jeg setter den opp da. Så det funker bra. Jeg tror det var Biltema eller noe sånt når jeg kjøpte den, ja. Det jeg har brukt det nå, det er en sånn liten luring som det her. Det er en sånn liten luring. Den veier veldig lite. Den skrur bare på toppen der. Men så vindskjermen dekker jo ikke helt opp dit da. Og den er en del mindre enn den her. Den er vel halvparten så stor, brenneren er jo knøttet liten i forhold til den svære brenneren der. Så den blir litt mer ustabil. Men jeg har hatt den med meg på mange turer, og jeg er veldig fornøyd med den. Men ja, den er litt ustabil, og så er den litt bråkete. Men den starteren for den her, den var en del mer hendig enn den der. Så det kan hende at jeg på en måte tar med den og lar den der ligge hjemme. Det jeg synes var greit med den her, var at du bretter ut beina. Og det er en veldig enkel sak å få til. Du kan gjøre det med én finger. Så den var flott. Jeg har en annen Primus her. Det er en multifuel-luring. Den går på alt mulig rart. Og den ser sånn ut.
En litt mer stødig, stor sak I hvert fall. Det vel ikke like stødig som Gravity 3. Men det jeg sliter med disse her at når jeg kald på fingra og skal slå denne her igjen, så sliter jeg med å få trykt inn den der da. Men den ser sånn ut. Den tar litt mindre plass, for å se hvor mye han veier. Denne veier 356 gram. Og Gravity 3 veier 250. Men så klart, så liten brenner veier 120, og da det med innpakning og tenner. Selve den her veier 68 gram, så skal man gå lett, så den helt genial. Men hvis jeg skal steike noe fisk på en steikepanne, så tror jeg vel det gått for noe som var litt mer stabilt. Med den her oppå en flaske, så har den velta I lynga, og da blir det fort varmt. Mens den her velter ikke med det første. Det har jo noe for seg med en sånn her da, men jeg har brettet den en gang nå, og nå ser den stygg ut. Jeg tar den med. Den vindskjermen her vet jeg ikke, så jeg kan få den til å funke, men det det å... Jeg føler at den kan bli ødelagt med en stund, uten å ha prøvd. Så jeg tror jeg fortsetter å la den her leve. Så der. Få på deg støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker I skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja. Bli med hans skogfar.